Takk, president. Ærede kollegaer. I debatten om sammenslåing av Troms og Finnmark, så skjønner jeg at det sårt for finnmarkingene at fylkestinget skal slås sammen. Men jeg synes det ondt å gå og fortelle dem at deres identitet blir borte, for det trenger den ikke å være, for det geografiske området som Finnmark skal fortsette å bestå. Og vi fra denne salen tenker å fortelle dem noe annet enn at det to administrative nivå som skal slås sammen, nettopp for å sikre at de får bedre tjenester. Og jeg mener at det statens oppgave å sørge for at forutsetninger for å drive forsvarlig forvaltning tilstrekkelig i alle fylker. Men det i Finnmark i dag? Jeg tror ikke det, men jeg vet at finnmarkingene fortjener like gode tjenester som dem som bor i andre fylker. Og dette har man ikke i dag. Finnmarkingene har mindre sannsynlighet for å fullføre videregående skole. Statistikken viser at de har flere hull i tennene. De klager over flere hull i veiene. Større avstand mellom oppsatte busser og kollektivtilbud. De har færre utdanningsvalg og større avstand til beslutningstakere og makt. Det behov for større og mer robuste fylkeskommuner. Også fordi Finnmark sine innbyggere fortjener like gode tjenester. Makt til å avgjøre i saker som viktige for regionene, sånn som fotrute, flytilbud som nå skal gjøres i den fylkeskommunale, skal kunne avgjøres på det nye fylkestinget. Jeg ser at ikke alle mine kollegaer fra Finnmark enige med meg om at fylkesammenslåing en god idé. Men det vet jeg også, fordi at når brevet fra Jan Tore Sanner kom til Finnmark fylkeskommune, så var jeg vara i fylkestinget, og da hadde vi den debatten der. Og da var fylkesvaraordfører, som nå stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet, Runar Sjåstad, uenig om at dette var noe Finnmark ønsket å gå inn i, og de ønsket at Finnmark skulle stå alene. Dessverre så det sånn at dette legger ikke de rette for at vi skal kunne ha en forsvarlig forvaltning av Finnmark fylke i fremtiden. De vil ikke kunne få flere oppgaver, og det tvil om de løser oppgavene de skal gjøre i dag så godt som de kunne ha gjort. Vi trenger ressurser utenfor, og jeg tror at Finnmark står sterkere dersom vi slår sammen med Troms. Da kan elevene få bedre utdanningstilbud. Vi kan tenke helhetlig om hele regionen når det kommer til kollektivtilbud, når det kommer til fotruta. Vi kan kanskje få en mulighet til å legge til rette for næringslivet på en helt annen måte enn vi har klart i dag. Og finnmarkingene får muligheten til å stå sterkere som folk med å være en del av en større region. Takk.